Det presist, og nå det tid for gjest. Spill opp! Ladies and gentlemen, all rise for the King of Scandinavia, Fredrik Skavlan! Hæ? Fredrik Det er Skavlan. fantastisk å være her. Jo, takk for at du gadd å svinge innom. Dette er stort for oss. Litt æresfrykt selvfølgelig, men veldig stas. Faktisk ganske stort for meg, ja. Mange mennesker, vet du. Og veldig flere enn hos meg. Det er veldig flere enn hos deg. det er det jo. Men vi trenger det, vi vet det. Men du, verdens beste talkshow-host. Hvordan? Ja. Nei, det finnes sikkert noen som er bedre. Men det er kult å si. Men hvordan er du som gjest? Jeg har alltid tenkt at jeg er en ganske ok gjest. Og at det er lett å være gjest. Men så fortalte jeg moren min. Moren min hun er 80 år, så hun er fulgt med en stund. Ja. Og så fortalte jeg henne at jeg skulle hit, og at jeg skulle være gjest hos dere. Og da sa hun veldig tydelig ifra om at hun synes jeg var en iblant fin programleder, men en forferdelig gjest. Ok. Ja, på hvilken bakgrunn? Er du dårlig gjest når du er hjemme hos din mor? Nei, da er jeg fin. Da er jeg, for jeg får jo... Kom deg hjem, Fredrik! Nei, det er bare de gangene jeg har vært gjest på TV da, og gjennom årene, så har det for henne vært bare smertefullt. Dette er jo Så kjempebra utgangspunkt. Og nå har hun nettopp fått TV Norge på boksen sin, så nå... Ja, men la oss ha som ambisjon at det blir en hyggelig kveld. Jeg er livredd, men jeg skal gjøre hva jeg kan. Hvis du liksom skulle tatt et av dine favoritter, du har jo hatt veldig mange gjester. Hva er liksom din favorittgjest opp gjennom tidene, hvis du klarer å nevne Nå satt du meg i en veldig vanskelig situasjon, fordi det har jeg jo sagt til en del folk at det er. Ja. Ja, så vi sitter hjemme nå. Det kommer vi til å si til deg etterpå. Jeg vet. Ja. Men jeg er ikke sikker på om Geldorf blir skuffet hvis han sitter hjemme og ser på noe. Nei, men det er faktisk en del. Altså, Liv Ullmann, jeg sa til Liv Ullmann en gang, og da så hun på meg og sa, det der har du sagt til mange. Ja. Og det er veldig søtt. Hun er kløktig, hun der. Smart, men du har jo uttalt, sant? For du har jo uttalt, så vi i en avis, at det er liksom jakten på øyeblikk. Det er øyeblikk som lager god TV da. Og hvordan skal du da klare å innføre? Hvilke øyeblikk er det vi kan se for oss her i kveld? Altså dette er jo, har jo jeg uttalt i kraft av å være programleder. Ja. I dag er jeg gjest. Så du skal bare være helt... Det er jo dere som skal skape disse øyeblikkene. Kult! Jeg skal bare sitte her og være med på opplevelsen. Ja, men det er flott. Det er jo kjempefint. Da tar vi det ansvaret. Ja, men det gjør dere jo veldig fint. Ja, men for all del. Det gjør dere jo fantastisk. Nei, tusen takk. Vi skal ikke snakke så mye om dette i metalandskapet. Det vi synes var gøy når du kom her, du har med deg en hund. Ja. En ganske svær sak. Ja, jeg har en hund som heter Bruno. Ja. Ligner litt på en lama, hvis du ikke blir fornærmet. Nei, men lama er jo fine dyr, det. Jeg synes han er fin. Grunnen til at du tenker på det er A, at han sikler veldig mye. B, at han nettopp har vært hos hundefrisøren Sergej. Og han er derfor nynappet. Nynappet hos Sergej? Så, hvordan foregår det, hvis vi kan gå litt utenfor? Jeg leverer han og henter han 4 timer etter, og jeg vil ikke vite hva som skjer i den. Sergej har en kjeller. Det er helt sant, han har en kjeller med en vindeltrapp som går ned. Og så står han i kjeller, og så står Bruno på en sånn bord, tror jeg, og så er det mye remedier og greier som holder på. Jeg vil ikke vite hva som skjer. Men hvis du ikke hadde sagt at det var en hund, så hadde jeg trodd det var Thomas Gjertsen som var med deg. Kunne vært. Men hvorfor blir han nappet? De har det felles at de må lufte oss begge to ganske mye. Hvorfor må han nappes og ikke klippes?
Det typen pels, hvis du interessert. Nei, jeg er ikke Hvis ok. type pels som skal nappe, så man drar, står med en gummihanske og drar i den pelsen. Den er jo blitt ganske sånn kjendis. Han har jo til og med vært på framsiden av Dagbladet-magasinet. Skal jeg se på det? Det har han. Se på det. Et flott bilde. Det er hunden til venstre, meg i midten. Men har du kustus på hunden din? Han er med deg her. Kan du rope på han? Kommer han inn da? Hvis du roper, hvis du sier liksom Bruno, Bruno, kom igjen. Bruno! Bruno! Jeg prøver. Bruno, kom igjen! Bruno, er det der? Er det der? Der. Bruno, ja, kom! det er gøy! Bruno, kom seg! Ja, kom seg! Kom seg! Ja, kom seg! Kom seg! Kom seg! Kom vi opp i sofaen. Der, vet du. Det ble bra. Det er var klart det. her. Ja. Sånn, ja, se der. Det er bra. Ja. Ja, det er fint. Ja, se her, Bruno. Bruno, se her. Se. Bra. Det er jo ferdig talkshow-hund. Første gang noen har vist pungen på TV. Lykke til med det intervjuet. Nytt programkonsept. Ferdig solgt. This. Ok. Du er ikke like stolt over forrige hunden din, har jeg hørt. Hva han het? Jeg hadde en periode som jeg arvet, som het Arvehund? Det var en hund. Jeg hadde en onkel som var syk, så han hadde hatt en hund som het Pushkin. Og Pushkin, han var en innehund. Okay. Det vil si at han har vært jeg føler nå Han tar ikke nevneverdig fokus. Bruno? Du vet hva? Nå må jeg si noe som jeg synes er veldig gøy. Hunden har brukt opp tiden din, Fredrik. Vi må videre. Dette synes jeg er veldig... Hva sa du? Hva sa du? Jeg sa ikke svett. Jeg sa Tvetta snoppen? tvetta snoppen. Bruno, tvetta Men snoppen. så du han gjorde det? Han gjør det bare en gang. Han behøver ikke noe. Nå har jeg tvettet den litt mye. Vi må gå videre. Ok. En ting vi må snakke om. Hvor ofte blir du kalt snobb? Føler du at du er en snobb? Jeg blir ikke kalt det så ofte som jeg fortjener. Nei. Grunnen til at vi penser inn på dette her, det er fordi vi skal inn på noe av det som du sikkert gruer deg mest til, som vi har gledet oss mest til. Sånn funker den synergien der. Vi snakker om at vi tvang deg til å kjøre rundt på Oslo Vest med en litt iøynefallende bil. Vegard, du er kabrioletansvarlig. Hva kan du fortelle? Jeg kan fortelle at det var en gul Lotus Elise, ganske iøynefallende bil. Ble enda mer iøynefallende når vi klistret på 2 Skavlan-logoer på begge sidene. I tillegg så kjørte vi bak i en følgebil, og der kunne vi fjernstyre 3 parametre. Det ene var at vi selvfølgelig kunne fyre av hornet på bilen, tutehornet. Det andre var at vi kunne også fyre av litt sånn forskjellig sortiment av lyder som du hadde vært med og spilt inn litt tidligere på dagen, som for eksempel... Har du aldri sett en talkshow-konge før? Og... Her kommer Skavlan! Som vi får si var gøy. Favoritten? Favoritten vår var at vi også hadde utstyrt og montert en liten dings på siden av bilen din, som så sånn ut. Hvordan opplevdes det? Det opplevdes det var jo på alle måter et hav av smerte. I tillegg var bilen veldig vond å sitte i. Jeg trivdes absolutt ikke. Med andre ord, kjempegøy. Her ser vi Skavlan kjøre rundt i sin nye bil.